Er det en spent gjeng her som gleder seg til åpning av Lekeland i morgen? Veldig. Det blir bra. Ja. Fortell litt om prosessen frem til i dag. Det har vært masse arbeid. Det har vært både planlegging og... Vi har ikke til med å ha vært veldig mye gjennom dette, Nei. Men... Det var rimelig ny i dette. Ja. Men jeg har jo vært siden i desember i fjor. Så det har vært masse jobb og mye planlegging. Og... Så det var mye jobb, rett og slett. Ja. Ja. Hva kan folk vente seg som kommer hit i morgen? De kan forvente seg masse styr, skal jeg til å si. Det blir mye å gjøre, det blir masse unger, det blir mye folk, det blir selvfølgelig boller og brus. Og ikke minst artig lek. Hva gjenstår? Det er kasse. Det er vasking og rydding, det å få på plass ting. Og masse småtteri, selvfølgelig. Ja. Det minste gjenstår, skal jeg til å si. Ja. Det er det mye ut av det. Ja. Det er 500 kvadratmeter med lekeplass totalt. Klarer dere å holde styr på alt? Klart det. Ja, selvfølgelig. God kontroll, det har vi. Gleder du deg til morgendagen? Det gjør jeg. Nå har jeg holdt på lenge her og jobbet og montert i 5-6 uker. Så nå i morgen gleder jeg meg til at Lekeland skal åpne. Absolutt. Har du noen erfaring fra lekene som er her? Ja, jeg fikk beskjed av han som vi har handlet med at jeg burde prøve, og jeg har prøvd denne blå her, og jeg må innrømme at jeg fikk litt sug i morgen om jeg prøvde den. Så har jeg prøvd litt trampoline og litt sånn. Så ja, det ser spennende ut, og jeg tror unger har kommet til å få det kjempeartig her. Ja. Når jeg synes det var sug i morgen, så har jeg tenkt på hva unger får. Ja, men de tåler jo mer enn jeg. Så det er bra.